Hei sann, mitt navn Fredrik Ellen Norvin, og jeg vil ønske deg hjertelig velkommen til min kanal. I dag så skal jeg ta og spille og presentere for dere et nytt spill som er da i closed beta, som vil si ikke har kommet ut enda. Det lanserer den 26. mai, og det spillet her heter Mirror's Edge Catalyst. Så jeg er veldig gira på det spillet her. Jeg har spilt mange timer på PlayStation 3, det første Mirror's Edge spillet som kom ut i 2009. Så jeg er veldig gira. Nå har det kommet på PC, så jeg skal ta og spille den her betaen for dere. Så under sånn uncutscenes eller cutscenes, så kommer jeg ikke til å si noe. Så når jeg spiller kommer til å si noe, så ja. Men uansett, dere forstår, jeg bare starter med eneste gang, tar på meg headset, det er kanskje litt viktig, så jeg virkelig hører hva de sier. Så da bare kjører jeg på. Så masse bøker om å ignorere der hvor det står beta som går på skjermene på surre rundt. Det er bare for å informere at det her er beta, det her er ikke det. Det er fulle spillet, det er bare betaen. Så ja, da håper jeg egentlig dere, håper dere nyter det her. You owe me a lot of script, Faith. I expect you to deliver on your promise. Every new day holds a promise. Wasting or spend it advancing yourself, furthering your prospects and your career. As a future employee of a corporation of your choice, your possibilities are infinite. The key to success lies in unlocking your inner potential through hard work and relentless dedication. As an employee, you are expected to perform at the top of your abilities. Last day, huh? And you constantly strive to excel. I thought we'd keep you here forever, Leech. Work is rewarded. Maybe you'd like another 3 months. Laziness punished. It would be so easy. Personal freedom comes at a price. Come on, let's go. We got a full day ahead. Our great society expects every employee to contribute to the corporation of their choice. Has served a 12-month sentence, to which 9-month rash for several incidents of insubordination. Deemed ready for conditional release. Now, if it was up to me... Policy exists to keep you safe. Be wary of policy breakers in our midst. Upon release, you must seek immediate employment and will be monitored through your grid link. If you do not find employment within 14 days, you'll be relocated to a Greenland facility. Do you understand these conditions? Just get me out of here. Work hard and you will be rewarded. Dressing rooms to the left, Leech. Anyway. And enjoy riches well deserved. Dogen sends his best. Enjoy your freedom. Operations operate here, and so there should be ample opportunity for you to find new employment and lead a happy and productive life. You have been given a rare second chance. Alright, så der ser det ut som vi er ut. Hele grunnen på hvorfor hun er da i fengsel, det vet jeg. Jeg vet ikke om jeg ønsker å si så veldig mye på hvorfor hun kom i fengsel, for det er noe som skjedde i ena. Jeg har spilt gjennom ena mange ganger. Ja. Men uansett, nå skal jeg endelig ut. Dette er da hovedpersonen som heter Fate. Så vi får se hvordan dette går seg til. Litt sånn usikker på hvor jeg egentlig skal, men jeg bare følger hvor vaktene står jeg. Det som også er med spillet her, det er at, for å nevne alle sammen, det er at det er med røde tingene som de vi skal til. Det er sånn at spillet her, at når det skjer noe rødt, oi. Tanker på bus. Nei, ok. Ja, ok. Gitt. Så det er de røde tingene vi da skal til. Så,
Så bare så dere vet, dere kommer til å se veldig mye rødt og sånn i spillet her, og det er bare for at vi skal ta oss og følge etter det. Ok, hva er det vi fikk nå? A beatlink? Ok, det er sikkert noe kommunikasjonsgreier, sikkert. Beatlink? Nei, jeg aner ikke. Du tar det på øynene sine, da. Oi. Oi. Ja, jeg følger etter. Setting on profile. Oi, herre Jesus. Aha. Og det er til og med kart her også. Dette var egentlig så stil da. Er det sånn her vi får en ny spille, eller de som spiller her? Det har egentlig vært ganske kult da. Ikke kanskje et kart som er så stort, men... ja. Veldig mye stemmer her da. Gridlink. Hva er en gridlink? Nei, jeg aner ikke hva en gridlink er. Så for dem som så hva det sto på jakkene til vaktene og sånn, så sto det K-sek. Det er det som er da politiet, eller jeg tror i hvert fall det er det som er da politiet her i den verden her da, i spillet her. Ok, loading etter annet. Skal jeg, hva skal jeg gjøre nå? Ok, nå skal jeg, ok, ja. Jeg føler bare at den er nede. Space, hold. Ok. Så du ser at det er rødt her også. Space, ser at det er på marks og sånn. Space. Så nå ser dere her at det er rødt. En del plass. En del plasser, og det er der jeg skal. Oi. Ja da. Keep moving, det skal jeg gjøre. Oi. Vi skal i alle fall ned hit. Oi, hva skjer der? Kriegersek Guardian, klass melee, ok. Melee. Light attack. Ok, så vi skal ta han der ned altså. Vi skal gjennom her, så skal vi ta han med. Det er så klar. Jo, dude! Bye bye. Oi, shit. Ja. Snakk om å eliminere han da. Men vi fortsetter. We don't care about him anymore. Vi fortsetter. Okay, I made it inside. Someone tell me what the hell is going on. We were gonna send you to a Greyland food dome phase. We had to get you now. Cutting your grid link makes you a fugitive, but we planned for this. Follow the runner echo through the warehouse. Icarus will meet up with you on the other side. By then you should be in the clear. Ja, ok, så vi skal i alle fall en plass som er safe, og det er ikke her. Vaktene vet hvor vi er, men vi skal bare til en... til en plass hvor det er safe, hvor det er trygt å være. Ikke her, for her er det... her er det ikke trygt. Ok, kan vi hoppe over, kanskje? Jeg vet ikke, jeg bare prøver meg frem. Her må vi over. Space hold. Nå skal vi tydeligvis hoppe opp her. Der da. Supert. Oh. Det er et ganske kult spill, da. Dette er jo et parkour-spill. Det er jo sikkert veldig mange som vet hva parkour er og hva det betyr. Så det her er jo som typisk parkour-spill sammen med litt kriging og sånn, med litt slossing. Jeg tror ikke det er så veldig mye skyting og sånn i spillet her. Men i alle fall, det er litt sånn, det er litt kampsport og det er litt... det er et sånn litt voldelig spill. Ikke sånn alt for masse, ikke noe overdrevent. Men det er litt rande. Det er litt sånn, ikke til å si realistisk. Men det er jo et spill, og spill er jo ikke meningen for å være realistisk. Her skal K-Sek, ja. Vi bare spring. Spring. I don't care. Spring. Nå kommer sikkert etter meg også, vet du. Føler jeg mestrer det her ganske godt, da, allerede. Her skal vi... her skal vi ikke. Hvor skal vi enda, da? Vi skal... her skal vi. Her skal vi. Vi skal opp da. Nei, opp stigen. Tror vi skulle inn døra, men det skulle vi ikke. Oi, nei, jo, ok, jeg klarte det. Åh, der var en vakt tydeligvis. Han tar han det. Bye bye. Så ikke har den mer enn deg. Han tok natta han. Og der er han, vet du, der er han tilbake. Hva heter han egentlig? Faith, og så er jeg, hva heter han? Icarus heter han. Icarus. Så jeg tror han her har ikke skjedd før. Altså, jeg husker ikke han her fra Mirror's Edge 1 i alle fall. Eller den første spillet av Mirror's Edge. Jeg husker ikke han. Men det kan være at det er... Just follow the red, as you said, thank you.
Skal vi se her nå. Brand new swishen, your beat display, bla bla bla, press alt. Ok. Ja. Så når jeg trykker på alt, så får jeg en sånn runner's vision, altså det var en sånn visning på hvor jeg skal, på ting som blir rødt. Oi. Shit, skal jeg ned her? Og det klarte jeg sånn akkurat det der. Det der tror jeg var sånn akkurat på hengende håret. Det tror jeg. Hopper bare over her, og så må vi opp. Oi. Her er sikkert langt ned. Ja, ok. Var ikke så langt ned. Men Jesus, det her er jo farlig, jo. Hå. Soft landing. Run or fight, Kruger's Guardian. Kan jeg bare bang, smykke den, og ha det bra. Bye bye. Jeg føler etter meg, jeg hører etter meg. Det helikopteret er det. Space. Hopper bare inn her. For jeg hører, de gir seg ikke, vet du. De her gir seg ikke. Hopper opp her, hva er det? Nei, oi. Hvor havna noen? Ok, det var i alle fall ikke meningen. Vi prøver på nytt. Det vet du, det klarte jeg. Hopper her, hopper opp her. Det er veldig mange som har hoppet her før, ser jeg. Siden det ligger, som det er fotmerket og hele pakka på veggen. Skal vi opp her. Et ganske bra spill altså, jeg digger det allerede. Dette er et garantert et spill som jeg ønsker å ha mer på kanalen. Oi, there are keys like everywhere, I know. Så hvis dere ønsker å ha spillet på kanalen, så må dere være sikre på å få lov til å la meg vite i kommentarfeltet. Så gjerne ta også kommenter det under. Ta gjerne også og gjør det. Det setter jeg veldig stor pris på hvis dere kunne gjort. Vi bare kjører på og springer etter. Skjer at de her er, vet du. Og vet du, der. Å, herre Jesus, det der var langt ned. Det der var langt ned, jeg er på datten her, jeg. Og der, vet du, nå er vi tilbake til Icarus. Han er en rask type, han kommer før oss. Han er en virkelig rask type. Men ønsker dere mer av spillet her, når du kommer ut, så gjerne ta og legge igjen en kommentar på om du ønsker å ha det. Jeg er i hvert fall veldig interessert og veldig gira på å spille spillet her. Så ta gjerne også kommenter da, så det er satt en stor pris på. Ja, det er det han sier. Crowded with the new guy. Så han er en ny person som kanskje kan være en ganske god samarbeidspartner. Fighting skills. Ok, så nå skal vi ta og freshe opp krigsferdighetene våre. Så vi kjører på. Ok, heavy attack. Den her attacken får til at de blir litt ut av balanse. Ok, den her får til at fiendene går inn i objekta. Knocks to high damage from behind. Ok. Så dette ned. Ja. Supert. Jeg digger hvordan det er laget, ass. Nei, ok. Hva gjør han nå? Vi frem på nytt. Dette fungerer ikke så bra. Der vet du, så får jeg den ene inn i den andre. Sånn. Inn er det fin da. Ja, K-Sec, de vet hvor jeg er. Men vi skal klare det her, vet du. Vi skal klare det her. Nei, nå, oi. Tok han ikke, kanskje? Der har vi han. Der, vet du. Smekker han ned, og så springer vi. Hold, og bang. Get rekt, noob. Get rekt. Der, kanskje han skal bli en sånn her. Det var sikkert sånn her. Daniel Lange dripper meg, vet du. Der, og så skal vi ned her, kanskje. Jeg så ikke at vi skulle lande ned veien av oss. Hoho. Slide attack. To echo.
springboard pluss swing. Og smekker han ut. Nei, oi, nei, oi. Det var, jeg tror jeg gjør det litt for raskt der. Jeg gjør det litt for raskt. Prøv på nytt. Nei. Jeg må huske å hoppe opp. Ok, det der gikk ikke så veldig bra. Det gikk ikke så veldig bra. At jeg ikke klarte det der, altså. Kom igjen. Der, vet du. Der funket jeg. Og bang! Rett ned. Det må ha gjort vondt. Ok, nei, jeg vil ikke gå gjennom tutorialen igjen. Nå vet jeg i alle fall hvordan jeg fighter, da. Så nå er jeg skikkelig prepared for å fighte mot fiender. Her er fiender, vet du. Ta ned. Ja da, kom igjen. Herlig. De tok han ned ganske lett, altså. Det der tok veldig kort tid. Nei, jeg skal... Ok, jeg skal... Nei, jeg skal klare å ta ham. Jeg skal klare å ta ham. Der, vet du. Kabam! Special unit being sent in. Tar dem bare rett ned og bare smekker dem. Skjer dere her? Dette er syke greier, ass. Han tok av henne. Trodde jeg måtte slå henne flere ganger, men jeg måtte tydeligvis ikke det. Oi! Kan jeg ta, vet du, skal vi se da. Kan jeg ta og... Fikk jeg henne. Han andre er dott med der. Da bytte vi oss så mye om han lenger. Han får kanskje selv. Veldig artig spill egentlig. Det synes jeg. Jeg trives med spillet her. Ikke bare at det liksom er for grunn av kampsport og sånn. Men at det er parkour, jeg synes det er artig. Det er intens, det går fort. Åh, shit. Nå er den fienden der. Tror jeg. Special unit her. Er det special unit? Dette er en special unit. Åh! Og det er tatt med. Og det er tatt vi rett med. Og er dette slutten, tror jeg. Is this the end? Kanskje? Jo da, selvfølgelig overlever vi dere der. Selvfølgelig overlever vi dere der. Vi er en liten sånn luring, vi er lovet, vi er en liten sånn liten luring, vi. Det er like å være en liten luring. CP2 står. Så det er en spesiell unit, altså. Det er det. Nå må jeg sikkert komme opp igjen, da. Nå mister jeg veldig mye frames der, også. Er du klar for hit? Der, vet du. Nå kjører vi. Ok, den her er ned. Så vi må hele veien tilbake, faktisk. På grunn av alt det der styr her. Nå ser jeg også et veldig sånn waypoint som ble markert der. Kan godt være at det er der jeg skal. Ja. Mest sannsynlig så er det der jeg skal. Her sånn. Use elevator shaft to access the roof. Ok, vi skal på toppen. Ja. Oppe går det her. Og nå tror jeg vi kommer på taket. Ser ut som vi nærmer oss, eller? Ja, her er taket. Supert. Da får vi sikkert en panserutsikt over hele byen, da. Se her, da. Nei, nå kjenner jeg noen sin mann. Nei, mamma. Åh, hvor en fin by. Så er det Mirror's Edge Catalyst. Hvor en så fin by. Det var en virkelig fin by, altså.
virkelig, virkelig, virkelig imponert. Det var veldig artig å spille beta i hvert fall. Det var det. Det er mer, det er det. Gå til å se på Trails Hub. Jeg skulle gjerne at jeg hadde gjort det, men nå begynner videoen her å bli lang nok som den er. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg vil gjerne ta og høre din mening nede i kommentarfeltet. Så gjerne ta og kommentere hva... Oi, sånn. Nei, nå kan jeg leppe med noe. Så gjerne ta og kommentere hva du syns og så videre om spillet selv. Veldig, veldig interessant spill. Jeg likte det veldig godt. Det er et sånt parkour-map, det er et FPS-map, det er... Nei, spill. Så jeg skal i hvert fall kjøpe det her. Og skal ikke jeg filme det på YouTube, så skal jeg i hvert fall kose meg masse med det ellers. Så ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Og så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du finner også linka i beskrivelsen. Så får du ta og ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra!